役目。아까미안하하탄도수아람우리꿈탄트라고마이이파아이아이아이마셔야돼Der. Fy faen, du god, altså. Vi tok en! Ha faen, hva bra! Apport! Apport, jente! Yes! Åh, det var bra! Hei, så flink! Ja, du flink, altså! Ja, den tung! Ja, den tung, altså! Ja, kom her, ja! Bra, Lotta! Så du god. Ja, du så god. Ja, du flink. Se på den. Ja, se på den, du. Yes! All right.